Er de klare i hodet? Hva er de holder på med? Dette er noen av tilbakemeldingene fra skoleansatte Gerhardland Stava har mottatt i forbindelse med skolegjenåpningen. En syns jo nå at en burde vente og sitte dette her litt an. For vi vet av erfaring at etter hver skoleferie så har det vært opplysning av smitten. Og kommunelegen i Haugesund uttalte jo i dag i avisa at han så dette som nå smittetallene i Haugesund dag som begynnelsen på en ny bølge. Da virker det jo mye mer fornuftig å vente ut neste veke med å ta en beslutning om en skal åpne igjen. Når en da ser resultatet, og vi ser om det blir en ny bølge nå med smitte, eller om det ikke blir det. Dette er en beslutning som vi har sjekket ut med FHI og statsforvalter og helsedirektoratet, og de støtter oss ut fra den smittesituasjonen som er nå. Jeg føler meg trygge på den beslutningen som vi har gjort, og at vi har fått et såpass godt samarbeid internt i kommunen og mellom kommunene her på Haugalandet, og ikke minst inn mot statsforvalter, FHI og helsedirektoratet, som er eksperter på området, så tenker jeg at vi står godt i den beslutningen som er tatt. Det er blitt sendt inn henvendelse til Arbeidstilsynet om mulig brudd på arbeidsmiljøloven. De ansatte i skoler og barnehager de er i rom med masse folk hver dag, i mye mer enn 15 minutter. Og da er de naturlig nok bekymret for å bli smittet. Jeg synes det er litt vanskelig å se at det er i tråd med arbeidsmiljøloven, der en sier at ansatte skal jo ha helt trygge arbeidsvilkår, både fysisk og psykisk. Nå er det jo ingen av delene. Fysisk kan de jo bli smittet hva tid som helst, og psykisk så er folk livredde, og de har det ikke godt. Og jeg kan jo legge til at arbeidsmiljøloven gjelder ikke for elevene, men de er bekymret deg også, og foreldrene deres. Så jeg ber Arbeidstilsynet vurdere om de anser dette som da lovlig, rett og slett. Vi kan aldri være 100% sikre at det ikke blir smitte i skolen på like linje med andre plasser i samfunnet. Men om dette er et brudd på arbeidsmiljøloven eller ikke, det må nesten Arbeidstilsynet svare opp. Elevene er redde, de også. De merker jo hva foreldrene sine sier, de merker lærerne, og de leser nyheter og hører på og ser på TV Haugan og sånt, de også. Så det er klart at det skal en elev være i modus for å lære best mulig, så må de være trygge. Og nå er de ikke trygge. De er faktisk tryggere når de har hjemme av skole. Så jeg tror ikke dette er en god løsning heller for elevene. Vi mener likevel at det er rett å åpne opp for barn og unge nå, for den sosiale kontakten på skolen er utrolig viktig. Og vi tror jo at den læringssituasjonen som er i klasserommet sammen med andre medelever og lærere er bedre enn den digitale undervisningen, selv om den for så vidt er grei nok. Jeg selv har jo unger hjemme som går på skolen, og ingen av oss ønsker at noen skal bli smittet. Men vi vet jo selvfølgelig ikke hva som skjer fremover. Det er ingen av oss som vet om smittetrenden er at det blir mer smitte fremover. Men det jeg kan si er at vi overvåker situasjonen veldig nøye, og nærmest fra time til time. Og vi kommer til å sette inn tiltak hvis det er behov for det. Kanskje ikke sånn som vi har hatt det nå, at vi stenger ned alle skoler hvis det blir økt smittetrykk, men det kan være at vi stenger ned en skole der det er smitte, eller en klasse, eller hva det nå skulle være. Men samarbeidet er godt, og vi har en god dialog om smittesituasjonen.